Nå måler vi pH og ledningsevne. Og, ja, pH er surhetsgraden I elva. Og ledningsevne er et mål på hvordan vannet leder opp elektrisitet, og et mål på mengden oppløste salter. Vannforskriften setter krav både til vannets kjemiske og økologiske tilstand. Arbeidet med å fastsette økologisk tilstand, inkludert kjemiske støtteparametre, har det vært jobbet godt med over lengre tid, mens arbeidet med å fastsette den kjemiske tilstanden i lokale vassdrag I liten grad satt I gang. Vannområdet Hurdalvassdraget Vorma har plukket ut tre prioriterte områder med forskjellige typer belastninger, som potensielt kan lekke miljøgifter ut til vassdragene som det nå skal ses nærmere på. Det vi tenker å gjøre I dag som en oppfølging av vannforskriften å se litt mer, lage en prøvetakingsplan for å se hvorvidt det miljøgifter eller problematiske stoffer som lekker ut fra de områdene vi har fått innspill om at potensielt kan inneholde problemstoffer. Og I det området vi står her nå spesielt, så det at fisken går ikke opp, og det kan være problemstoffer knyttet til eldre deponi, som årsaken til at fisk ikke går opp her. Så I dette konkrete tilfellet det en av innfallsvinklene vi skal se på. Til å bistå med den faglige delen konsulentfirma Kovi engasjert. De skal utarbeide et forslag til prøvetakingsplan for hvert av disse områdene. Viktige råd som skal gis hvor I nedbørsfeltet og I vassdraget prøvene bør tas, hvor mange prøver som nødvendig, skal det måles I vann, I sediment eller I fisk og hvilke stoffer skal det måles på. Målet å få prøvetakingsplaner som I tråd med alle de relevante forskrifter og anbefalinger, men der kun det nødvendige skal måles slik at det ikke koster mer enn nødvendig å gjennomføre undersøkelsene. Utredningene skal være ferdige innen høsten 2018. I 2019 tenkes deretter at planen skal følges opp med faktiske prøvetakninger I felt, analyser og til slutt vurderinger av eventuelle tiltaksbehov og fastsetting av vassdragets kjemiske tilstand. Belastningene omfatter en eldre bilkirkegård, en eldre kommunal fyllplass og et vassdrag med både fylling, skytebane og industrivirksomhet. I tillegg til at prøvetakingsplanene gir konkrete anbefalinger for de enkelte lokalitetene, vil de også kunne benyttes av andre med tilsvarende belastninger. Når vi nå får en prøvetakingsplan på disse prioritetområdene, så vil vi jobbe videre med å vurdere om vi skal ut og ta faktiske målinger I felt. Og som en fase 2, og det problematiske konsentrasjoner I forhold til vannforskriften, deponiforskriften, forurensningsforskriften, så må vi ta en opprydding. Hvis det viser at det ikke noen problemstoffer, så dette kvittert ut.